et gavekort på China House i Odda. Og så, litt parallelt med dette her, så kommer det til å være litt loddsalg. Det kommer til å være et par som går rundt og selger lodd. Da blir første premien, det blir en forundringspakke her. Verdi 2100 kroner med forskjellig oppi. Andre premie, det blir en trillekoffert for europris. Verdi 999. Tredje premie, det blir en lekebil fra Brio. Verdi 3600 kroner. Har vi litt trøstepremier og sånn som blir delt ut etterpå. På tilfellig startnummer så kan vi låte ut en bilstereopakke. Vi skal ta den delte trøstepremier. Hvis vi ser på at i boken der så kan det se ut som en bil som havner feil. Den er en helsikt. Vi kommer til å kaste flyet av den bilen. Vi skal starte den. Så skal vi se hvor lenge den går. Da blir det også mulighet til å tippe på hvor lenge går den før den stopper. Vinneren der får et gavekort på handelsstanden på 500 kroner.